Det her er Hans Oddvar Stuenes stille protest og markering. Neggelakk og ørering. Let me off the hook. I wanna run wild. Bakgrunnen er de meningsløse angrepene mot Safari Yves Shabani i Oslo søndag 20. november. Nei, i går så sto det jo i, eller på nrk.no om Safari. På vei hjem fra en bursdag sist helg så ble han rett og slett banket opp, og antageligvis fordi at han har på seg neglelakk og øredobba. NRK har publisert en artikkel om det her, der de skriver: «Jeg ble angrepet. Det kom noen gutter som bare begynte å plage meg fordi jeg hadde neglelakk og øredobber på», sier Safari Yves Shabani. Natt til søndag var 25-åringen fra Mysen på vei hjem fra en bursdagsfeiring i Oslo, og på Jungstorget stoppet han for å se når neste buss skulle gå. Da skal en fremmed mann ha kommet bort åt den for å spørre om hvorfor han hadde på seg øredobber og neglelakk. Så prøver jeg å svare på en veldig hyggelig måte at det er fordi jeg vil se bra ut. Det her er swag, og det er kult, synes jeg. Like etter skal situasjonen eskalert, og Shabani forsøkte å komme seg unna. Og det er på en måte konflikten startet med, at han blir spurt om hvorfor, og så rett og slett tatt kvelertak, lagt i bakken. På det meste så var det 6 personer mot 1. Og jeg tenker litt sånn, det her er jo, jeg håper å si, stikk i strid med alt det vi mener. Jeg håper å si, både i Røros Pride og skole og sånt. Det her er helt uakseptabelt. Så da, der og da, så fant jeg ut vi må markere litt. Så derfor så er jeg i dag neglelakken på, og jeg har funnet igjen min gamle ørering som jeg ikke har brukt på mange, mange år. Til daglig jobber Stune som lærer på Røros barneskole. Og i dag skal han ha første time med 5. klasse. Det er litt sånn morsomt, for her er hverdagen, da, vet du, når vi legger en plan. Og så starter vi dagen, og så endrer den. I klassen her har han allerede snakket om likeverd, og ta egne valg, og det å ha like rettigheter. God dag! God dag! Vær så god. Han har også røkket å snakke om det som har skjedd med Safari. Litt akkurat så, for nå ser vi flere som har på seg neglelakk. Og så var det noen som ble litt forvirret i morgen, på en måte sånn, åh, det har vi ikke hørt noe om, og det har dere helt rett i, for jeg rakk ikke å snakke med alle i går. Så for å si det, så er det sikker på at alle vet det. Noen grunn til at de har på med neglelakk i dag, og den ringen i øret, det var jo fordi at vi leste om om en safari i går, som han hadde gjort i banka opp sist helg, når han gikk hjem fra en fest i Oslo, fordi at han hadde på seg neglelakk og øredobber. Så i dag så er det her min markering på hva jeg syns om det. Kan alle få lov til å ha på seg neglelakk hvis de vil det? Ja. Kan alle ha pynt i øret hvis de vil det? Ja. Ja. På en måte i forhold til at vi er for et mangfold, og at alle skal få lov til å være seg selv uansett. Det er sørgelig at Stune som har gjentatt det her gang etter gang. Om det var noe jeg trodde vi lærte til 80-tallet, så var det at sminke, neglelakk og ring i øret er helt greit. Både for kvinner og menn. Se bare på den lista her fra det amerikanske bladet Vogue. Artikkelen viser mange kjente menn som bruker neglelakk som en del av signaturutseendet. Her har vi kjente navn som David Bowie, kjent musiker Lou Reed, gørkjent musiker Kurt Cobain, enda mer kjent gitarist Keith Richards, berykta skuespiller Johnny Depp, ikonet Seal, skuespiller Brad Pitt, musiker Steven Tyler, og mange, mange flere. Det er helt vanlig for begge kjønn å bruke både neglelakk og ørepynt.
Det det. Noen synes det fint og føler seg vel med å bruke det, og jeg tenker vi velger jo selv hvilke klær vi vil ha. Tilbehør må være helt greit å velge ganske fritt, ja. Det ingen grunn til å banke opp noen på grunn av utseende, klær, hudfarge, hva som helst. Det bare du som har funnet frem neglelakken her i dag, eller har du fått med deg flere? Jeg vet hvertfall, jeg har fått en del snapper, både av kollegaer og andre, for jeg har jo selvfølgelig skrevet litt om det på sosiale medier. Så jeg vet det en del. Jeg sa det til de elevene jeg rakk å snakke med i går, at ta gjerne på dere neglelakk hvis dere har hjemme. Det en form for markering og et signal om at det her mener vi er ugreit, og gjør det klart at vi for et mangfold og toleranse, og at det lov til å være den den rett og slett. Og så synes jeg det kjempestas at det skjer også flere elever som har på seg neglelakk, og så vet jeg at det mange av de voksne som har på seg neglelakk i dag, og jeg vet at de snakker om det på 6. trinn også, så kanskje er det noen der. Og hvis du ikke fikk holde på den neglelakken i dag, men har litt lyst til å gjøre det, går det an å ha på seg det her på mandagen for å vise hva han mener da? Går det an alle dagene hele året hvis han har lyst til det? Ja. For igjen, hvem bestemmer om man skal ha på seg neglelakk eller ikke? Ja, det du. Helt valgfritt. Da må alle gjøre det som blir rett for dem selv. På Røros skole det hengt opp mye som skal minne elevene på å akseptere hverandre som de Her det regler mot mobbing. Det hender for kjærligheten hengt opp rett innenfor inngangsøra i hovedgangen. Det regnbuer og flaggermus naturligvis, som det må være på en kvar skole med respekt for seg selv. Og kjærlighet kjærlighet, her som overalt ellers. Spørsmålet nå hvordan vi som vanligvis bruker hverken neglelakk eller ørepynt kan være med å støtte opp under. Neglelakk, det går an å kjøpe, så har du ikke prøvd før, så prøv det. Det ikke farlig. Og så holdt du på å sa sånn ørepynt også, vet du. Det finnes sånn, jeg håper å sa sånn klips, det heter kanskje ikke det, men det finnes sånne som du kan sette på uten å ha høl i øret. Så jeg ønsker at flest mulig på Røros skal markere på en eller annen vis. For det jeg ofte tenker, grunnen til at jeg maser om sånne ting, det når jeg snakker med folk på Røros om det her, så blir det sånn, oi, jeg ser det her, nei, det trodde vi ikke. Men det som du sier, at det her det ganske vanlig. Det skjer ofte. Det litt sånn som jeg sier når jeg i en del i Oslo, og på vei hjem fra byen for eksempel da på T-banen har i på med noe med regnbuefarge eller sånne ting, så kjenner jeg på meg selv at jeg gjemmer det under jakka eller sånne ting. Jeg går ikke rundt og redd for bank, men kanskje det også blir spyttet på, rop noe etter. Det skjer med jevne mellomrom og er vanligere enn vi tror, og klart det må vi kjempe mot.